Hjertelig velkommen dere til en ny video på kanalen. Klokka 5 om morgenen og jeg drittrøtt. Det derfor jeg ser litt sliten ut også, da vet dere det. Jeg har ikke klart å sove i natt og kun ligge og tenkt på at, vet du hva? Jeg har lyst til å slenge ut den giveaway-videoen allerede nå. Planen var egentlig å ta den senere når det nærmer seg desember, men vet du hva? Det er bedre å ha god tid enn å ha for dårlig tid. Så denne videoen er dedikert til giveaway på Fidget Toys julekalender. Riktig nok, en liten plott twist her, jeg skal nevne det etterpå, skjønner dere. Men jeg skal gi bort Fidget Toys julekalender med 24 luker. Så det vil si at dere som elsker Fidget Toys har mulighet til å få dere en veldig fin julekalender. Jeg kommer til å trekke vinneren 1. november. Men det som er plott twisten her er at jeg gir bort den ene julekalenderen her på YouTube. Og den andre julekalenderen gir jeg bort på TikTok. Så for å øke sjansen til å vinne en av disse kalenderene, så kan du melde deg på både på YouTube og TikTok. Da har du liksom to lodd, da har du slengt deg på. Disse bærer litt preg på at de har blitt sendt til posten, om de har ligget lenge hos han som hadde de kalenderene, eller som jeg kjøpte av på eBay, det vet jeg ikke. Men når jeg ser at det er litt sånn slitasje, og jeg har teipet det litt igjen, og jeg har sjekket kalenderen, så det er 24 ting i begge kalenderene. Jeg tror faktisk det er 25 også, for å være helt ærlig. Så innholdet er i kalenderen. Jeg må bare påpeke en ting her nå med en gang. Det hjelper ikke å sende meg melding på Instagram, Snap eller disse sosiale mediene der og si at du ikke har en bruker på YouTube og ønsker å melde deg på den konkurransen. Det som er at jeg skal trekke vinneren sånn randomly i en sånn comment picker som velger kommentaren i YouTube-feltet automatisk. Så hvis ikke du har kommentert der, så får jeg dessverre ikke meldt deg på. Beklager deg. Så hvis ikke du har en bruker, så kan det hende at moren din har en bruker. Hvis ikke, så kan det hende at venninna din har en bruker, så du kan melde deg på via en av de her. Jeg setter veldig stor pris på dere som ser på videoene mine, og dere som er innom, og ikke minst dere som er veldig aktive og kommenterer fine ting, dere som sender meg meldinger på Snap. Altså, jeg setter veldig stor pris på alle dere som faktisk velger å være her på kanalen. Ta gjerne og like denne videoen her. Det er ikke noe must, men hvis jeg ser at vi for eksempel nærmer oss 1000 likes på denne videoen her. Nå tviler jeg sterkt på det, men hvis vi skulle gjøre det, så skal jeg vurdere å kjøre en ny giveaway allerede før jul på flere sånne kalendere. Det kostet meg 600 kroner å bestille to stykker, sånn cirka pluss minus. Så det er ikke bare, det er jo da 300 kroner for en julekalender. Men de er jo fine da, det må jeg bare si. Ja, en, ta gjerne og lage denne videoen her, ikke noe must. Men nummer to, det her er jo en giveaway for mine følgere, så du må være en abonnent av kanalen. Du er nødt til å trykke under der det står abonner som er rød, og den blir grå. Det er helt gratis, det koster deg ingenting, ikke noen penger i det hele tatt. Og hvis du ønsker, så kan du også trykke opp på bjella og få varsler når jeg legger ut videoer. Men det er heller ikke noe sånn must. Men du må kommentere da riktig nok i kommentarfeltet. Men siden det her blir en sånn tilfeldig comment picker, altså at den kommentaren som trekkes ut er tilfeldig, så vil jeg egentlig bare at du skal kommentere om du enten skal ta vare på kalenderen selv, eller om du skal gi den bort til datteren din, eller sønnen din, eller selv er venninne, eller ja, barnebarn, ikke sant? Jeg vil bare at du skal kommentere hvem du velger å gi kalenderen til hvis du vinner, eller om du skal beholde den selv. Her trekker jeg altså da ut den ene kalenderen. For å delta på den andre kalenderen, så må dere da inn på TikToken min, som heter Miss Betta YouTube, og se på innlegget der av julekalenderen. Jeg skal pinne den videoen når den blir lagt ut på TikTok. Om den blir lagt ut samtidig som YouTube, det er jeg litt usikker på, men den er i hvert fall ikke langt unna. Den blir nok lagt ut ganske tidlig. Så det er bare å si at jeg setter veldig stor pris på dere som er innom her. Jeg håper dere får en veldig, veldig fin mandag. Koser dere veldig mye. Det skal komme flere videoer fremover nå. Det har vært litt stille, men det er bare fordi jeg sliter litt med magen og sånt, men jeg skal til legen og sjekke det opp nå, så det er liksom ikke noe big deal. Ok, folkens. Tusen takk hvis du valgte å se denne videoen her, og tusen hjertelig takk hvis du valgte å like denne videoen her også. Ha det godt, folkens.